Hei sann, YouTube. Kim Strandvik her. Som du kanskje allerede vet, så bor jeg i Maura. Og jeg klager jo alltid på at det aldri er noen ting å gjøre her. Det skjer ikke en dritt. Men det er beklageligvis bare negativiteten i meg. Det er jo masse å gjøre her i Maura, da. Så derfor så tenkte jeg å prøve å starte en serie, en ny slags serie, eller hva jeg skal kalle det. For å prøve å presse så mye info ut av Maura som jeg klarer. Så i første episode tenkte jeg å gi deg litt basic informasjon om det lille tettstedet mitt. Maura! Maura er et lite tettsted i Nannestad kommune, som igjen ligger i Viken, heter det nå. Siden 1. januar 2020 heter det Viken i stedet for Akershus. De har også sammenslått flere kommuner. Men det er ikke det vi skal snakke om nå. Se på meg, jeg er helt på jordet! Det stemmer, Maura er fullt av jorder og skog. Innbyggertall oppdatert fra 2019 sier at 4124 folk bor her nå. Eller i 2019 da. Maura ligger 12 kilometer nord for Gardermoen flyplass. Og siden Gardermoen ligger såpass nære, så popper opp hus overalt. Og innbyggertallet bare øker og øker og øker og øker. Det stedet som har vokst mest de 10 siste årene her i Maura, det er Holkebylia. Det er veien opp til Holkebylia, altså Holkebyveien. Den går den veien, og det er opp til Lia. Der er Lia. Jeg bor der nå. Vi har også kjente folk her i Maura. Som for eksempel Hans Haga, som er en tidligere leder av Bondelaget. Og hele Norges Katrine Moholt fra TV 2. Hun bor her. Tom Eddie Brudvik, altså Svein fra Hotel Cæsar, han bor her. Og så er det en profesjonell landeveissyklist som heter Vegard Breen. Han bor her. Og så hele Norges Paps, a.k.a. Papserinos fra YouTube. Han bor her nå. Og sist, men ikke minst, Tjukken, a.k.a. Ole fra YouTube. Han bor her. Sånn, da var det slutten. Det ble jo en god del basic informasjon om Maura i første episode i hvert fall. Og det er avslutningen på denne videoen. Tusen hjertelig takk for at du så på. Trykk gjerne tommel opp hvis du likte denne videoen. Skriv gjerne en kommentar i kommentarfeltet under. Hvis du ikke har gjort det før, trykk på abonner-knappen. For da kan du bli med deg som Ginsegur. Og når det er sagt, så ses vi forhåpentligvis i neste episode av Maura. Eller en annen vlogg, eller et eller annet sånt. Ha da!